Vet dere hva Mikkel Rev heter baklengs? Ja. Ja. Rev, nekkel... Ver, ver, lekkim. Nå skal vi høre orkestret spille Ver, lekkim. Og så den baklengs igjen. Jeg heter Noi Nemlocks baklengs. Ja. Hva heter du? Etem. Etem? Husker du etternavnet ditt da? Nei. Etem og... Ajak Nedrav. Ajak? Nedrav. Nedrav. Enot, men jeg husker ikke. Enot. Nelle Nesredna. Nelle Nesredna? Det kan man fra Anit. Anin. Anin, ja. Jo da. Anin. Anin. Hæ? Husker du? Jeg husker bare fannene. Ja. Ynor. Hva? Ynor. Ynor. Hallo, Ynor. Ynor. Hvor er Ynor? Hæ? Tebasille. Tebasille? Smittsom, da. Du må sitte et annet rom, du. Mornings, Kirderf. Det Skal vi prøve å ta Christers navn da? Christer Re... Restrik? Restrik. Raimond. Neom, Neom Restrik. Neom Restrik. Jeg vet om jeg kjenner en som heter Kåre Henning. Ja. Vet du, han har litt baklengs. Erok Gninne. Ja, Erik Gninne. Erok Gninne. Det er moro, hva de heter til etternavn. Mitt etternavn baklengs. Heter Tebasille. Tebasille Mugne. Tebasille Mugne? Gammel muggen Tebasille, eller?